Vi har jo reist til Longyearbyen i dag og kjørt gjennom Adventdalen, så kom vi til Sassendalen. Fantastisk Sverdal, majestetisk. Kjørte vi forbi Villa Fredheim. Det er jo en legendarisk fangststasjon her oppe på Svalbard. Og så ut her i Tempelfjorden. Vi nettopp var inne på båten, så her er frosen, her er isen. Og der har vi hatt fantastisk god mat, fantastisk vertskap. Og i dag er vi så heldige at det er et fantastisk vær.